fulle stadion, Petter. Det årets siste hjemmekamp, og det ja, det Færøyene som står på andre siden. Det midt i november, og det veldig lite å spille for. Men hva forventer du av den kampen her? I tre poeng. Jeg forventer at vi går rett i strupen for dem og viser at her på Ullevål så det vi som bestemmer. Så jeg håper på litt, ja, litt finspill da. Det ble jo Haaland og King på topp. Det måtte jo bli det, og forventningene veldig store til at Haaland skal score mål i dag. Men gjør han det? Ja. Veldig enkelt og konkret fra Petter Amundsen. Torstein Nyland Børgo. Der han, vet du. Torstein, Iver Fossum på høyre kant i dag. Ja, tanker. Nei, det var veldig overraskende. Han har ikke bevist noe for meg, i hvert fall, at han skal inn der. Vi har med Tariq som vi brukte der, han skulle lære ikke vi brukte der. Men Stavik har tydeligvis tro mot fire setterlande. Nei, jeg synes det gør Selles på venstre kant der. Markus Henriksen igjen for tredje fjerde landskapet nå, som vi prater om, så det litt skuffet, altså. Jeg tror vi skulle slemme oss enda litt mer løs, lage meg på mot hjemme mot Færøyene i et lukkere landskap, og sånn som jeg har blitt. Petter, hvor fornøyd du med lagoppstillingen i dag? Nei, jeg savner jo fortsatt kantspillere da. Det jo det samme problematikken, og så savner jeg at en annen Henriksen får spille, for jeg forstår ikke at en som ikke spiller klubbfotball spiller fast på dag, altså jeg klarer ikke å forstå det. Og så med damer og herrer, her Norges lagoppstilling. Nummer 1 og i mål, Rune Jarstein. Nummer 2, Aita Førlesane. Nummer 3, Kristoffer Eier. Ja, her kommer overraskelsene rekende på i fjøl. Akkurat i den lagoppstillingen du leste opp, Petter, så oppdager du, Torstein, at Alexander Sørloth plutselig i startelveren. Det det virker å være en skade i et kne. Fryktelig synd, da. Jeg suger litt livsgnist ut av meg, jeg skulle si tankgnist ut av meg egentlig. Det så litt frem til, jeg ser kanskje om han skulle være det, jeg hadde håpet å se han lenge siden jeg har sett han, men da tror jeg Haaland var en dårlig motstand, men det her, altså, nei. For å svare på spørsmålet ditt, nei, Braut skårer ikke i dag. Nei, han gjør sannsynligvis ikke det da. Dessverre. Da Braut Haaland inne i laget. Det nærmer seg kampstart, og tradisjon tro skal vi nå komme med vårt resultattips. Vi begynner med Torstein Nyland Bjørgo. Hva blir kampens stilling? Jeg tenkte på 4-0 nå. Petter Hermansen, hva blir stillingen? 3-0. Jeg sier 3-1. Tore Gunnsen i været og hedder inn via keeper. Deilig. Luftens baron. Det ble interessante første minutter her med blussing og protester og full pakke her, men nå det over. Så nå kampen i gang for alvor.
Ja, nå I gang, og ja, bra start da. Bra. 4 minutter, og Tore, han kriger, vet du. Ballen skal inn, koste hva det koste vil. Klasseball! Mannen gir oss svar på tiltale Petter Hermansen Iver Fossum med en vakker scoring. Ja, nesten senere priser, men det ut som han herflikker den inn da. Fint innlegg, eller en passning langs gresset fra Joshua King, og så flikker Fossum den ballen I gold. Men det deilig å se hvordan Norge kriger seg til den muligheten her, på å vinne duellene og storme frem der. Ja, veldig bra. Det her jo strålende, strålende åpning. Kan ikke klage når det 2-0 og 9 minutter spilt. Nei. Ja, Josh! Og så igjennom! Joshua Kings første omgang har foreløpig handlet om å være sur og grette på lagkameraten sine. Men den der var ganske fin. Da går Norge til pause med en 2-0-ledelse som kommer løpet av de første 9 minuttene, Petter. Det har vært greit det her. Ja, det vi savner bare flere mål da, selvfølgelig. Det har vært gøy med en skikkelig kalas-seier, men nei da, kan ikke ta noe fra gutta etter den første omgangen der. Torstein, hva sitter du igjen etter første omgang? Skaper ikke noen største sjanse, men det veldig mye tillit til sjanse. Det kommer veldig mye rundt på høyre siden av våre seier, I hvert fall. Omar Frisk, Sander Berge, Jimmy Fossum, veldig bra. Ja, faktisk. Så ja, det beit meg litt ræva da jeg sa før matchen. Men, nei, det part her lagt, så blir dette her bra. Hvis jeg sier at det første kvarter I andre gang har vært som å se maling tørke, hva... Ja, riktig. Det her gørr. Det Tore, da. Det assist der, eller? Jeg gir deg så bare skoene. Ja. Da det plutselig 3-0 til Norge etter en veldig kjedelig, et veldig kjedelig første kvarter andre gang, men Petter, der er Sølo bra. Ja, bra avslutning. Viser en form. Det nydelig, det 3-0. Men det vel det første vi har sett av Alexander Sølo omtrent I hele kampen? Han har ikke gjort så veldig mye. Jeg har sett mer til King, hvis vi skal se på spissene, men han har scoret da. Det det viktigste. Det det viktigste. Koser vi oss! Sørlått med 2 mål på 5 minutter. Det der FIFA, det sånn mål du skårer på FIFA. Passning inn, overhopp, og så bare limer du den opp I krysset. Det vel så cirka det 14. Overhoppet Norge prøver på den kampen her, og nå satt det sånn til de grader. Ja, det der var en vakker, vakker scoring. Torstein Mørgo, terningkast på det målet. Terningkast på det målet. Nei, jeg må på 6-0. Må på 6-0, ja. Så blir det greit. Ja, det Markus Henriksen. Null kampgrunnlag. Takk for nå. Ja! Så er det Norge.
tur på mål. Ut går spiller nummer 7. Joshua King. Joshua King forlater banen, Petter, etter en målgivende og et overhopp og en sånn midt på tre kamp i sin. Det vanskelig å definere denne kampen til Joshua King. Ja, han prøver mye, han vil jo mye. Litt illustrert i dag. Han har jo sagt at han skal ta igjen Jørgen Juve, så det gjør han ikke etter den kampen her. Fikk ikke mål sitt dag, altså. Nei, han litt skuffet over det. Veldig glad i det, ja. I det kampen går inn i overtidsminuttet hvert øyeblikk, så kan vi ta en kjapp recap etter. Akkurat nå 4-0. En helt grei kamp av Norge. De har jo spilt bra til tider. Det har vært morsomt å se på. Ja, det har vært mye gode tilløp. Og så ser man at man prøver på de samme angrepene flere ganger. Det er jo et mønster i hvordan du har lyst til å spille. Får du ikke til hver gang, men skårer 4 mål her i dag. Sleit veldig med Færøyene borte, så det litt deilig å få den litt sånn utløsning, litt den... Det ikke kalassiffre kanskje, men det jo en respektabel seier da. Men har vi satt ny norsk landslagsrekord i overhopp i dag? Oi, det ja. Ja, mye overhopp. Ja. Tror vi har analysert Færøyene, det dårlig på overhopp. Det nok dårlig på overhopp. Torstein, fornøyd med kampen, ja eller nei? Ja. Fullbringsmatch, synes du det? Det er to kjappe skåringer i andre gangen som er målet, ellers er det ingenting som skjer. Gud nådde opp Færøyene, veldig bra på høyre siden. Omar og Sander Bergen, han ute der. Joshua King Sørlått er med der. Yves Fossum gjør det veldig bra, jeg får ikke helt fornøyd med han i starten. Jeg synes også Tore Ginius fortjener masse ros i dag. Ja, effektive, bra. Og vi er fortsatt ubeseiret på Ullevål stadion. Under Lars Lagerbäck. Ja. Ja, de var rei. Ja! Vi i kvartfinalen. Tore også. Tore skal gi vår drakta. Det er klasse. Alle sammen gir vår drakta deres da.